Hei alle sammen, og velkommen til en ny ukesvlogg. Jeg merker at det her karantene-greiene begynner å påvirke meg nå. Etter en måned så kjenner jeg at nå er det snart nok. Det er fortsatt veldig deilig. Det er en veldig fin sånn. Det er en slags motivasjon med det, fordi jeg får motivasjon til å på en måte være hjemme, fikse på leiligheten, rydde, vaske, trene hjemme. Ja, trene hjemme, det har jeg ikke følt på den siste uka, for å si det sånn. Fordi jeg tror jeg trente én gang forrige uke, og det var en 10-minutters abs workout. Og ellers så var det bare det at jeg gikk tur. Jeg kjenner at det begynner å bli litt sånn irriterende. Og det, men det går fortsatt veldig bra med meg. Jeg kan gi dere en liten update. Jeg har bestilt meg sånn øyevippefarge, så har jeg jo lash lift kit hjemme, som jeg brukte i den brynsvideoen jeg lagde. Hvis ikke du har sett den, så er det bare å sjekke den ut på kanalen. Så jeg tenkte at når jeg får det, så må jeg faktisk få fjernet de vippene her, fordi det er ikke sunt for vippene dine at de driver og gror ut sånn som de gjør nå. Det sliter så ekstremt på dem. Så ja, det er planen, for jeg bare drøy det. Jeg tør ikke å ta de av. Og nå er det mandag. Gud. Jeg har så bra rutine, jeg har så bra døgnrytme. I går så sovnet jeg 1:30, så da var det ikke så bra, men jeg våkna fortsatt klokka 8-9, mellom der. Men nå er klokka 3:30 på ettermiddagen på mandagen. Det jeg har gjort i dag er det at jeg har vært i to møter over Skype eller da Google Hangouts. Og så har jeg egentlig tuklet med den Campset 1-videoen, fordi at den ble aldri... Det var noe greie med at den må jo bli godkjent av TV Norge for at jeg ikke får copyright og sånn. Så det er egentlig bare det jeg driver med. Pappa var en tur innom til morgenen i dag og fiksa det tette sluket i vasken på badet. Så nå funker det. Ja, så nå så skal jeg egentlig bare kjøre opp til Milda og Simen. Som dere vet så er Milda og Simen de to vennene jeg kun henger med utenom familie nå i de dagene her. Det er de to jeg henger med, sånn ute eller inne. Det er liksom de to jeg omgås med da. Nå tror jeg vi skal bare være ute og spille litt basket. Altså spille 21. Og så kanskje grille pølser ute og sånt. Så det blir veldig koselig. Jeg kjenner at jeg har hatt sykt vondt i huet hele dag. Jeg vet ikke om det er fordi at jeg er avhengig av koffein nå plutselig. Og på grunn av at jeg ikke drakk koffein i dag, så har det gått i huet på meg. Det kan godt hende, men det kan også være det at jeg ikke har fått noe frisk luft. Så da pakker jeg med meg antibac-en min. Og så skal jeg bare, oi, skifte til, jeg tror ikke jeg gidder å ha på meg noen sånne der turklær nå, men bare ta på meg en tights, hettegenser og så en jakke. And then we head out. Yay! Så jeg har på meg skinnfrakken som bråker som et uvær. Et par med Gymshark tights og solbriller. Skal jeg kjøre til Milda og Simen, og så skal vi se hva vi gjør da. Nå er det tirsdag, og jeg vlogget rev i går, og det gjorde jeg for så vidt forrige uke også. Men jeg legger merke til at det er ikke noe vits å ta med alt jeg driver med hver dag uansett, for da blir den vloggen på rundt en time, og det gidder jeg ikke. Så nå er klokka i hvert fall 1, og jeg har dusjet, jeg har fiksa hår, jeg har vasket selvbryningen min, jeg tok selvbryning i går. Det er veldig deilig å være litt fresh in the face and in the body and just... Så planen nå, jeg sitter jo redigert på ukesvloggen som var fra forrige uke. Og nå snart om en time så skal jeg ut i finværet og møte Simen og Milda, som jeg alltid, det er de to jeg er med. Bare ute og nyte sola, kan hende jeg ta med litt klipp fra det på telefonen, men jeg gidder ikke å dra med kameraet ut på, for den. Åh, jeg synes det er slitsomt. Så skal jeg bare redigere ferdig denne vloggen her, og så skal jeg sminke meg litt, og så. You know. God onsdag! Juhu! I natt så har Simen og Milda sovet på sofaen. Og i går så var vi på Karlsvika. Ja. Og grillet litt og sånn. Det var koselig. Så som sagt, jeg vet ikke hvor mange ganger... Altså, det er ingen som har kommentert på det, men jeg bare vil at dere skal vite det. Sånn at... Fordi jeg føler at alle er ute etter å ta hverandre da, om dagen. På hvem som gjør noe og ikke. Men Milda og Simen er liksom det eneste jeg henger med inndørs. Altså, jeg kan jo henge med andre ute. Med 2 meter avstand. Men inndørs og sånt som jeg er med er Milda og Simen. Og det er greit, har jeg fått program. Det jeg skulle vise dere da, var at jeg har fått, eller jeg bestilte å pakke fra å bli vakker. Og jeg føler sånn, det er så gøy. Jeg synes det er så gøy at jeg må ha fått bestilling. Så da skal jeg vise dere da. Så først så bestilte jeg Elf sin
Poreless Putty Primer. Den kommer i en annen video hvor jeg tester litt sånn TikTok-ting. Dupes og ting og tang. Så jeg husker ikke hvem det skal være en dupe for jeg har ikke prøvd noe med. Jeg tror kanskje det var Huda Beauty sin sånn primer. Det er noe sånt hvertfall. Men, så den gleder jeg meg veldig til å prøve. Ja, jeg bestilte for å bli vakker hvis ikke jeg så har det. Lol. Og så sitter jeg noen annen som jeg skal prøve en TikTok-video. Ikke video på TikTok-appen, men video hvor jeg tester TikTok-ting. Ja. Så det er bare sånne Depend erasers, holdt jeg på å si. Som jeg skal bruke i hele ansiktet for å shave trynet mitt. For jeg legger merke til at når jeg piler huden, så fester død hud seg liksom her. Litt her, for jeg har hår, og så har jeg hår her. Litt skjegg og sånn. Så de kan jeg også bruke til øynebryna, hvis jeg liksom vil kutte litt sånn og få litt rekebryn sånn. Og så bestilte jeg den famous, TikTok famous foundation her. Som er en veldig rimelig foundation, egentlig. Det er jo drugstore, så den er jo veldig, koster 140-150 kroner eller noe. Og jeg har aldri prøvd den her, tror jeg. Jeg tror jeg bare prøvd, jeg prøvd True Match. Den er jeg litt glad i. Men den her skal tydeligvis være helt insane. Det var litt feil fargevalg når jeg har tatt selvbrunning, for den her kanskje litt for lys. Men, that's what you gonna do. Så fikk jeg den her gratis med. Hei, Kiwi. Hei! Så bestilte jeg Elf sin lipgloss, som bare er veldig, veldig billig lipgloss, som er helt clear, og den skal jeg også presse. Pøste! Den skal jeg også teste i TikTok-videoen. Og så var det to ting til jeg bestilte. Så greier det at jeg har alltid brukt Reflektosil sin sånn hair developer, som er water, som er helt rennende. Og så har jeg syntes det har vært så ekstremt vanskelig. Det er rapinger, da. Jeg synes det har vært så vanskelig å liksom få det til å bli som jeg vil på øynbrynene, fordi de bare renner og legger seg konkle, hvis du skjønner hva jeg mener. Hvis du har brukt den, så skjønner jeg hva jeg mener, ja. Men da bestilte jeg en ny, som er en krem i stedet. Den tenker jeg blir lettere å få fyrre på øynbrynene. Så har jeg jo den her i neutral brown til øynbryn. Så bestilte jeg svart til øyevipene, fordi som dere ser så sier de adios snart, og da tenker jeg å ta de her i natt. Og så farge og løfte vippene mine. Super fornøyd med det her merket når det gjelder farging av bryn og vipper. Jeg farget Ida sine vipper, vil du se. Og jeg har zoomet litt da. Nei, den fokuserer ikke. Der ja. Åh, så fint. Så, det blir gøy. Det. Nei. Jeg ble flau. Veldig vent. Oi. Ja, det blir gøy å teste, skulle jeg si, for jeg har ikke farget vippene mine selv noen gang. Jeg har ikke løftet dem noen gang heller. Lash Lift Kit jeg bruker er dette. Kjøpte på Amazon. Følg ratings av andre og sånn. Det er ikke så, noen av dem kan jo være fake. Nå fikk jeg en melding, en mystisk melding på Facebook, altså. Tror jeg ikke kjenner om at det var påskeegg til meg ute. Jeg løper med, selvfølgelig. Og så har jeg fått fra One Piece et svært påskeegg. Og så masse blader jeg kan lese. Se på det påskeegget her, med One Piece! Et mystisk påskeegg på døra. God påske, Amalie. Vi håper at denne gaven hjelper deg med å komme i påskestemning. Selv om det ikke er afterski på fjellet og alt det der, vi synes du ser mighty fine ut i One Piece-ene våre. Herregud, så søte de er. Du har satt på påskekyllinger og sånn. Det var søte! Det var helt fett. Det er One Piece bare sånn med korte armer og short. Så jævlig søt! Tusen takk, One Piece! I never asked for this, but you're so cute, you know? We did. You guys know that? Så driver vi med brow illumination på middag også. Spa er salongen min. Spa er oppe på middag, men... Det er Amalie Jette. Thank you.
så jeg er så jævlig støl fra den økta jeg gjorde på mandag. Og i dag er det onsdag. Så jeg tenkte at det er mye bedre å liksom ta en... fy faen, jeg må dusje. Det er mye bedre å ta en liten mageøkt på sånn 10 minutter enn å ikke gjøre en dritt. Tenkte jeg da. Fordi jeg føler meg mye bedre enn jeg så fort jeg har gjort litt mage. Jeg vet det bare er liksom 10 minutter, men 10 minutter er bedre enn ingenting. Jeg vurderer egentlig bare nå å avslutte med 50 sit-ups. Bare for å ha gjort noe. Det som er så rart er det at før jeg begynte å trene på CrossFit, så var jo bare sånn 10 minutters videoer på YouTube. Det var jo liksom en ordentlig økt for meg, men når jeg... altså, det her er jo bare liksom oppvarmingen på CrossFit. Så nå, så har jeg en sånn abs-matte her. Tenkte jeg bare å avslutte med 50 sit-ups. Det er jævlig digg når du først får gjort det. Og så merker jeg at jeg begynner å liksom... dere ser at hvis jeg strammer litt da, så... ja. Så begynner jeg å få litt i nærheten av markerte magemuskler. Og det er veldig deilig, fordi jeg har alltid ønsket meg skikkelig sixpack. Det er ikke deilig å bare gjøre et eller annet, hvis du skjønner hva jeg mener. Ok, så nå er klokka 8, så jeg tenkte nå tar man en dusj. Og så tenkte jeg kanskje å se på en film i stua, for det har jeg ikke gjort. Og i natt så skal jeg huske å ta på olje eller vaseline på de vippene her, sånn at de kan falle av. Så nå har dagens time kommet. Og jeg skal fjerne the lashes. Ok, jeg tenker... først så tenker jeg hvordan faen skal jeg gjøre det her. Ok, jeg bare tar litt olivenolje oppi her, så bare gjør jeg sånn her. Påfører jeg det på vippene. Åh faen, nå fikk jeg det i øyet, det var det jeg ikke skulle. Fy faen, jeg får jo bare masse olivenolje i øyet. Jeg ser jo ikke en dritt, det er jo helt tåkete. Åh, det her var helt jævlig. Jeg ser nesten ingenting. Så bare fortsetter jeg å ta på meg. Au! Nei, det her går ikke. Jeg ser ingenting. Nå ser jeg fortsatt ikke en dritt, men jeg tenkte at jeg skulle prøve med litt vaselin. Er ikke det lurt da? På første gang. Bare ta på så mye man kan, og prøve å... altså, hvis jeg blir blind nå, så... det er vanskelig det. Natural has to come. Så nå har jeg fått... jeg ser ikke om det er fokusert eller ikke. Jeg er helt sånn tåkete, men nå har jeg dynka vippene i både olivenolje og vaselin. Så nå håper jeg at de slipper i natt. Sånn at jeg eventuelt... at de bare går lett av i morgen. Så tenker jeg egentlig vi bare snakkes i morgen, når jeg våkner. Nøte! Ok, da har jeg sovet med det. Jeg vet ikke hva som har skjedd her. Vær helt ærlig, fordi de henger fortsatt seriøst på. Jeg skjønner ikke at det er mulig. Hvordan henger de fortsatt på? Jeg tror jeg bare må komme til å pirke og lirke de av nå. Det er en masse med punger og alt og sånn. Det her går ikke an. Jeg kan ikke ha de på sånn. Jeg må bare ta litt mer vaselin og sånt, og så må jeg bare prøve å lirke av det som henger igjen. Så nå hadde jeg tenkt å farge øyevippene mine. Fordi som dere ser, så kan dere så vidt se dem. Og jeg har sjekket litt rundt nå hva jeg skal gjøre og sånt. Så jeg tror jeg har funnet en god metode på å farge øyevippene. For jeg har kun gjort det på Milda før, jeg har aldri gjort det på meg selv. Step number one is to like put some Vaseline there you don't want your skin to be stained. Øyelokket, fordi at jeg vil jo faen ikke ha farge på øyelokket. Og så, det her er vanskelig, men putte det under her, fordi jeg skal farge de under vippene, men dette er veldig vanskelig på grunn av hvis jeg treffer vippene, så vil ikke vippene bli farget. Sånn får det bare. Men det er ikke sånn at jeg hater trynet mitt uten vipper. Jeg synes det egentlig er ganske sånn søtt og naturlig, og... så nå har jeg vasket det ene øyet, og det er det her, for det tok jeg på først, og det ble egentlig... jeg ser ikke så mye forskjell, men jeg ser litt forskjell. Det er ikke så farlig at man liksom tar... fordi jeg har fortsatt på farge her, og jeg har 5 minutter igjen av den. Og det har ikke så mye å si om du tar av de der padsa, de truseinnleggene, fordi at du har uansett vaselin rundt hele her, så du vil uansett beskytte mot... stains, you know? Jeg vet ikke, jeg synes at... altså, man ser jo at de er svartere hvis jeg kikker ned. Ser man jo at håret er mye svartere, og de ser lengre ut, men... nå har jeg så lite hår igjen her at... altså, jeg er egentlig ganske imponert over at det er så mye vipper igjen. Jeg farget også bryna litt grann i går. Musikk